Sånn, det heter jeg på. Skal vi ta til de oransje delene her, dere? Så kan vi bare legge den over sånn. Og så legger vi den over her. Og da får vi en dobbelt isolering. En dobbelt isolering. Hvis pasientene, skal vi ta med det? Pasientene er noe som ikke går. Begge deler, ja. Begge deler, ja. Fortsett med øye. Og det er for å ta mer vare på pasienter som i utgangspunktet ikke er våte. Altså hvis de i utgangspunktet er tørre, så er dette en fin måte for å dobbelt isolere dem. Og så legger vi på strikken her. Og noe som er viktig her nå, noe som er veldig, veldig viktig her nede, det er at vi ikke får noen åpninger her. Så er at dette her faktisk veldig godt inn. Så vi legger strikken her sånn. Så vi er helt sikre på at vi ikke får noen luft nede her. Ser du? For at så vil luft nede her, hvis dette her blir åpnet, så går vi sånn skorstein seg til. Da får vi kulla inn her, og så blir kulla værende her inne. Så denne her kan du egentlig bare legge opp til dit. Ser du? Så er det helt sikkert at vi får det helt tett her. Så tar vi tak rundt her. Da tar vi alle disse rundt. Og så pakker vi utgangspunktet godt inn her. Så kan vi også ta strikken og legge over sånn. Og skulle vi nå pakke ordentlig, det kan vi vise i neste runde, hvor vi da pakker helt vanntett da. Og da kan vi bruke teip og legge rundt her. Så lager vi et dusjkabinett. Folk vil ikke ta på noe mer varme. Og nå er det munn på munn-metoden nå. Ja. Det starter med 32, vet du, det er det første 30 komprimeringer da. Ja, perfekt. Hvis noen pasienten er våt, hvis pasienten nå er våt, så kan det være lurt at vi ruller plastikken sammen. Da tar vi disse oransje delene og legger mot hverandre. Og så ruller vi bare rundt. Så som her, så har vi fått minst mulig luft inne i selve posen. Så legger vi på noen strikkene på den vanlige måten. Her kan det nå være en idé at vi nå tar en teip rundt her, sånn at vi utgangspunktet lager det komplette dusjkabinettet. Ja. Nå blir alt inne helt, helt tett. Og det er muligheten til å tape varme da. Den er veldig, veldig liten. Dette er ikke noe aktiv oppvarming. Dette er kun for å beholde den temperaturen vi har nå. Skal man ha noe aktiv oppvarming her, så må man inn med aktive varmeelementer i tillegg som man kan bruke på de pasientene. Men det er sånn enkeltpasienter som man kan bruke i ambulansetjenesten. I store ulykker og masseskader så er det viktig å passe på at vi ikke taper mer temperatur. Ser du det? Kan dere sette på stropper i tillegg? De må skyve dem ut litt.